Hei, jeg heter Anna. Jeg har vært speider i 5 år og er patruljefører. Hei, jeg heter Kjersti. Jeg har vært speider i 5 år og er patruljefører. Den beste speideropplevelsen jeg har hatt, det var på Lista på landsleir. Min første landsleir. Når vi var på haik, så hadde vi sånn dressin på jernbanen, på togbanen, og det var veldig morsomt. Vi ble kastet ut i noe vi ikke visste hva var, og hva skjer nå, og så gikk ikke noe mye ledere, og liksom, hva gjør vi nå? Vi var litt nervøse. Ok, vi skal dit. Ok, heldigvis var det bare å følge toglinja da, og helt til de andre stoppet. Og sette opp presenning der da. Så det var liksom, det var ikke mulig å gå seg bort på en måte. Det beste med å være patruljefører er jo vel kanskje at det du sier, det blir hørt. Du må liksom ikke gjenta. Hvis du sier det bestemt nok, så hører jeg med andre som oftest på det. Det beste med å være patruljefører er vel det at du lærer ganske mye. Du får en masse opplevelser som du ikke får så mange andre steder. Hvis det er noen som har lyst til å bli patruljefører, så bør de gjøre det. Eller bare tenke på det. Eller bare tenke, så bør de gjøre det, for det er en fantastisk opplevelse. Mest sannsynligvis anbefales på det sterkeste. Og du vokser som menneske på det.